Og Jørgen, tar de dem? Jeg vet ikke! Ikke pressure nå! Oi. Ruben! Ja, hallo! Oi, jeg glemte å skru på lys her. Må lukke en døra. Konkurransen er ganske enkel. Det er førstemann til 5 poeng. Du får 5 poeng? Ja, 5 poeng, ja. Du får ja. Poeng ved at du ryker, at den andre ryker. Så hvis du går ut før meg, så får jeg poeng, og hvis jeg går ut for deg, så får du poeng. Ok. Så make sense? Ja, overlever lengst. I can dig. Ja, og hvis du vinner hele greia, så er det dobbelt poeng. Det høres hvis veldig lett ut. Hvis du klarer å få en crown, så er det dobbelt poeng. Så det er bare 2 poeng, da? Nei, men altså, hvis, det er, hvis jeg får 1 poeng hvis du går ut først, og så vinner jeg, så får jeg bare 2 poeng. Det er jo litt lite. Får ikke du komme her og lage hva du ser, bro? Jo! Neida, jeg er med på den. Men jeg har et spørsmål til deg, Dennis. Er du sånn som meg som tar på deo før du skal svime? Jeg svetter ikke så mye som du gjør. Ok. Men det jeg gjør, er at jeg dusjer etter jeg har svimet. Ok. Jeg dusjer før jeg svimet nå, jeg. Ja. Du skal jo sitte og svette, bro! Ja, men nå føler jeg meg fresh, ikke sant? Så kan jeg svime lengre. Alright, er du klar, Ruben? Jeg er klar. Alright, let's go. Oh. Game one! Jeg er spent. Du må bli min og vibrere. Og slutt! Nei, Sondre, du... Hva er premien? Ja, folk spør hva er premien her. Om det er noen premie? Ja. Altså, at du kan flekse på alle at du er bedre enn meg, men du kommer jo ikke til å klare det da. Ok, men da kan jeg flekse. Nice, jeg liker det. Og nå er det lenge siden jeg har spilt. Ja, du har ikke spilt hele dag selv. I hele dag, ja. Ok. Ja, det er lenge siden da. Du, by the way, premien er en Red Bull. Ok, let's go. Ok. Løp. Ja, jeg kan videre første. Det gjorde ikke du. Jo, det gjorde du sikkert. Jeg vet ikke hvor du er engang. Nei, jeg begynte dobbelt klima. Åh, fuck. Jeg kan ikke gå ut først. Oi, det var en som baila. Jeg kommer til å ryke med en gang. Nei. Du ryker med en gang. Hvor er du? Jeg ser deg ikke. Er du så dårlig? Dra meg baklengs! Du er blomsten! Fuck. 24. plass. Jeg røyk. Du gjorde ikke det? Ai. Røyk du? Jeg røyk. Ser? Ruben, du lever 1-0. Lett og greit. Faen, altså. Okay. Ja, det blir for enkelt. Jeg skal steppe opp nå, jeg lover. Petter, halla! Vi har et duell, sånn at jeg er om å få mest poeng. Så Dennis gikk ut med en gang forrunde. Da fikk jeg et poeng, for jeg overlevde. Og så bare lyver vi. Er vi nærmere finalen, så fortsetter jeg da å spille. Så det er liksom om å få mest poeng, da. Smile. Hey, no smoke! Penger! Jeg kjøpte meg sånne hue lights, sånn at jeg fikser opp hvis folk follower eller donerer eller sånne ting, så blinker det i bakgrunnen min. Wow, det er en god idé! Hva skal jeg gjøre når jeg får kontor? Du er rett foran meg! Du er rett... fuck. Tok du meg bakfra? Ja, jeg gjorde det, ja. Oi, det er ikke lov. Stor drøm her i livet. Nei. Ok, jeg kan ikke ryke tidlig to ganger, men jeg blir... Jo, det kan du. Det er ikke noe stress, det. Ok. Stå her. Ok, over der. Jeg ser deg ikke. Feilet du? Nei, jeg ligger rett bak deg. Det går ikke. Det leder. Jeg ligger rett bak deg. Klarer jeg den her? Ja da! Fuck! Qualified! Easy! Gikk du ut med en gang? Tuller da? Det er flaut. Jeg må bare se på replayen din. Nei! Oh my god, Dennis! Så bra! Ok. Ok, 2 poeng da. Easy! Jeg vil ikke snakke med deg nå! Faen altså. Ok, ja. Jeg har ikke varmet opp, det er det som er greia. Ok. Alright, 2-0 til deg, Ruben. Søker du nå? Ja. Ok, nice. Tips til Dennis, alt er 4. Wow! Wow! Whirly gig, derimot, der er jeg god. Ok, det sa du i sted også, så... Jeg driver, jeg inviterer YouTuberet til battles, og så taper jeg hver gang. Hvem andre har du tatt mot? Randulle.
Ja, det forstår jeg jo da, men det er en helt annen klasse. Ja, men det var faktisk litt jevnt der i en liten periode. Den var liten. Ja, jeg har lært meg liksom halvvis å bunny jumpe nå. Bunny jumpe? Ja, ja. Du må jo bunny jumpe. Du har svettet der, du. Nei. Aldri. Jeg ligger bare på første plass. Ja, men det handler ikke om å vinne her. Her handler det bare om å qualify. Det er det som er viktig. Ja, ja, men vinner jeg så qualify. Ja, ja. Ja, da leder jeg fortsatt. Ta med en is her sånn, og der ja. Du har lært deg den trikset der, ja. Jeg tror alle har lært seg den trikset der nå. Det er ikke noe vanskelig lenger, håper jeg. Nei, jeg klarte til med der. Det var sjokkerende. Der ja, førstemann i mål. Du må nesten få til. Is! Jeg er ikke førstemann da, men hvis jeg ryker nå, da fortjener jeg ikke å spille Fall Guys mer ever. Ok, hva er nummeret ditt da? Kom på en rolig femteplass, det føler jeg er godkjent. Du er i mål, ikke sant? Ja, hallo. Jeg har begynt å lure her. Jeg får vite i chatten her at jeg har 16 mer timer enn deg du spiller her. Oi. Det her hater jeg. Nei, den er kjempelett. Eller jeg har sett at jeg feiler på den her da. Ja, nettopp. Du gidder ikke å tenke, du bare gjør noe. Hvorfor skal jeg tenke? Nok, jeg må tenke høyt under meg. Ok, jeg skal være stille, ja. Klarer du den her da? Nei. Ja, det var en som røyk faktisk. Ja. Da er det dårlig, ass. Appelsin, cherry, blåbær. Appelsin, cherry, blåbær. Det er ikke... Cherry! Det var lett. Men det er jo historiens følelsefester da. Det er det som er skummelt med de her. Banan, cherry, vannmelon her. Ja. Oi, klarer du den? Ja, jeg er ganske sikker på at jeg er. Nå er jeg vel qualified, tror jeg da. Nå er jeg tror jeg er qualified. Ja. Er du klar? Ja, nå er det en ordentlig runde her da. Nå tar det seg til her. Nå stepper vi opp her. Og jeg er rollout, nice. Ja, den er easy. Hvordan er det på rollout da? Er det god der? Ja. Jeg har aldri tatt på den, med mindre den gangen jeg hoppet ut i stad da, fordi jeg er vant over deg. Ja, da har du tapt. 14 må ryke, det er litt mange, ass. Jeg liker ikke det. Ok, jeg må bare holde meg i form. Ruben, slipp meg, jeg får banna fjott! Du, jeg kommer og driter i hagen din. Ok, det er greit. Vi skal selge oss snart. Du bare gjødsel, du. Ja. By the way, jeg kan si det til begge chatsa. Jeg drar og pitcha Ruben en videoidé. Til min YouTube. Ja. Vil dere at meg og Ruben skal ta en god gammel kødderinging? Spørsmålstegn. For det har jeg veldig lyst til å gjøre igjen. Jeg er med i hvert fall. Det burde det være, ja. Jeg bare hyper opp videoen. Arctic sier ja, Nosmok sier gratis gjødsel. Gratis gjødsel, ja, chill. Ja. Fem sykler ryker allerede, by the way. Oi, ja, damn. Jeg følger ikke med engang, jeg har ikke ryker. Jeg vet, jeg spiller spillet, jeg får deg til å tenke på andre ting, ikke sant? Sånn som... Hva skulle du ha til min? Ja, hva skal du ha til middag i dag? Ruben, hva tenker du hvis jeg sier hamburger med bacon, men bare bacon? Åh! Det var nesten durøyk der. Nei, det var nesten durøyk. Det var nesten at, nice, jeg liker å se folk som tryner. Penger! Tusen hjertelig takk, Miss Jensen. En liten hilse fra meg og min kjære søster. Tusen hjertelig takk. Veldig hyggelig. 9 stykker. 4 til igjen nå. 4 til igjen nå. Der er Dennis. Ok, vi må... Ok, nå må jeg... Det er her jeg ryker, vanligvis. Fordi at jeg har først og fremst en støgg jævla ananas på meg. Men utenom det, så er det er lett å miste fokus her. Nei! Og det var ikke meg engang. Jeg hoppet ut, jeg også. Ok, nå må vi stille her. Nå må vi stille i fjøset. Hold kjeft, da. Jeg tok å hoppe ut etter deg, da. Dette lyder ikke bra, gutta. 3-0, da. Du burde spille med Dennis oftere, enklere å vinne, da. Yeah, boy. En dag så skal jeg vinne en sånn her duell. Hvem er den dårligste YouTuberen i Fall Guys? Det lurer jeg på. Sondre, håper jeg. Jeg trodde det var deg, ja. Det er derfor jeg gikk til deg. Åh, fytti, kald kaffe. Ok, denne her er easy. Ja, det kan ikke rykke med en gang i hvert fall. Da må man få litt spenning her. Forrige gang så var det jo 3 finaler vi kom til. Oppvarming. Ligger andre ben. Datt ned. Skjær, ass. Ok, nå er den... Kom igjen. Dytt da! Dytt da! Altså, det må være mange her sånn for å komme seg videre. Ja.
så må du ta et valg. Skal du gå i mølja? Ja, skal du gå i mølja der også. Eller skal du steide på siden? Steide min DM på siden der. Jeg kvalifier, jeg ser deg foran meg. Åh, ikke dytt på meg da! Fann, yeah! Neper! Åh, jeg klarer det. Åh, Bra jobba, Dennis. Du gikk ikke ut første. For en gang skyld. Takk for det. Åh, fuck. Perfect match, suger jo! Ja, men det er bedre enn lagspill da, for da kommer jo begge to videre uansett, hvis vi går videre. Ja, sant. Appelsin, melon. Jeg vann melon. Appelsin! Oi, en datt ut. Ny boss. Eller eple da. Banan, eple, vann melon, cherry. Eple. Ja. Ok, jeg føler meg trygg når du går på samme. Egentlig så burde jeg bare gå der du går. ja, ok, ok. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Nå husker jeg ikke. Vannmelon. Var det ikke her? Jeg tror jeg tar feil nå. Den her er farlig. Det er mange som samler her. Åh, mange som røyker. Åh, deilig! Ja. Men nå har jeg vært qualified. Yep. Yes! Det er bedre is da. Det er bare dytte Dennis, så... så blir det 4-0. Okay. Hvor er Dennis? Der er Dennis. Håper du mer fokusert på meg enn å holde deg i livet. Ja, vi får se da. Åh, slipp av! Nepe! Åh, det er nesten min ditt av ut da. Oi. Ny venn? Ja, skal vi gå ut sammen? Er det det du vil? Ok, der er du. Oi, altså. Oi, du går rundt! Seriøst, Dennis! Skal jeg bare hoppe ut, er det det du vil? Ja, går det bra? Nei, det går ikke bra. Kan vi få en god bedring i chatten her til Dennis? Alt går bra. Ja, Ruben, du leder 4-0. Is. Ja, masse god bedring i chatten, ja, det er bra. Første gang til hvor mange poeng var det? 5. Søker du nå, eller? Ja. Nei, nå må jeg bare tryharde art her, da. Altså, jeg kan jo bare gjøre sånn at du får... Du skal ikke troe, jeg skal ikke vinne noe ufortjent. Det gidder jeg ikke. Hva faen er det verste? Jeg kommer til å ryke nå. Nei, du må bare hoppe. Surrer det til! Slutt å surre! Jeg ligger så langt bak. Fuck. Åh, jeg ryker nå, jeg. Åh, det er plass. Det her gjorde vi, den her telles ikke. Den er feil, den telles ikke, bro. Hvor er du? Den telles ikke. Ingenting skjedde her, den telles ikke. Hvor er du? Ny game, den telles ikke. Klarte du det ikke? Jeg datt ut. Datt ut? Den telles ikke. Ok, da er det første måte 6 da, 5-0. Nei, 0-4, den telles ikke. Kom deg inn igjen nå. Kom deg, Lovin. Det var noen greier. Ja. Du vet hvordan det er her i byen, ikke sant? Det er ikke bare. Oi. Noen ganger så bare får man lagspike, så man detter ut. Det skjer det. Ikke sant, chatten? Dere så dere også, ikke sant? Ja, se, Fredrik. Hallo, lag får jeg høre her. Det er ikke bare det greiene der, altså. Er du klar? Du er live, why? Det var det jeg som sa til deg. Hvis jeg får lagspike nå, så får det bare være. Husk at jeg kan se streamen din samtidig, altså. Du kan ikke se noe som helst. Jeg leser chatten din, da. Ok, klarer du den her, da? Hold kjeft, du. Bare bunny hopp i starten, og så går det fint. Sånn try hard nerd som du er. Så står vi akkurat her. Brrrra! Du vil slappe rundt. Easy. I don't need that slapping. Nei, og så er det noen som slapper meg da. Oi, nei, sorry. Oh! Hvor er du da? Jeg er på fjerde plass. Nei, ikke på fjerde plass. Jeg er på kanskje 11. plass eller noe, kanskje. Ok. Ja, 15. plass. Ja da, andre plass. Nei. Der ja, leder. Du har svettet der, du. Og så tar vi den trikset her. Bam! Og vi kommer ned først. Kommer du først? Ja da. Jeg kan ta en liten emote før jeg går inn. Sånn, is. Gameboy. Jeg kom på...
Hva blir det da? Femteplass? Ja, eller fjerdeplass nå da. Ja, men det er innenfor, innenfor. Nei, nå må ikke dere si at fjerdeplass er dårlig for Dennis her, Naku. Du leser min gjør... chat! Ja, Dennis gjør det bra, ok? Han er flink. Jeg har aldri vært der nede, er det gøy der nede? Du har sikkert vært der nede masse, Dennis. Kjeften din, du. Han har vært der i barriere. Han har vært nede i gromset barriere. Ja, ja, men noen må dit også. Ja, det er sant. Oi, er det party? Ja da. Oi! Ja, jeg tror vi ligger bra. Ligger bra. Ja, ah, sånn inn. Tiendeplass, ish. Der kom du inn, ja. Nice. Runde to, jeg er imponert. Jeg trenger at Ruben ryker nå, jeg. For å få litt håp her. Ryke fem ganger på rad. Nei, jeg har en drøm. Å nei, oi, det er ikke Tailtag. Team! Det er... Vana, jeg er dritdårlig på Tailtag. Dette er min store svakhet. Og det er ikke Team Tailtag, det er Vane Tailtag. Oi, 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 oi. Det er min store sterkhet. Ja, hvis begge to ryker her samtidig, så er jeg også likt da, selvfølgelig. Penger! Du snakker kobite! Det er så lang tid, jeg synes det bare var 20 minutter. Fuck, han er så tok halen min. Hvor er Ruben? Jeg står rett ved siden av deg. Ah! Ruben? Ah! Det er en risky game å leke, Ruben. Det er risky å drive og følge til meg. Oi faen, jeg visste han. Å nei, det var han som fikk den. Så var jeg. Så var jeg. Følg etter den! Der ja! Nei! Kan folk slutte å ta halene mine? En fisk trenger hale for å svømme. Nei, jeg hadde jo... Oi, Dennis! Oi, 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 Dennis! 30 sekunder. Har du hale, eller? Nei, det har du ikke. Nei, jeg følger etter deg, jo. Å, jeg kan ikke faktisk gå ut nå. Hvordan går det, Ruben? Har du hale? Nei. Ja, jeg har hale! Jeg har hale! Jeg har en hale! Nei, ja, faen, du har hale. Nei! Bro! Nei, bro! Nei! Nei, jeg ble eliminert det jeg også! 0-0. Du røyk, ikke sant? Ja, jeg gjorde det jeg også. Du røykte? Ja, ja. Det hadde du flaks. Ja, det hadde flaks. Sivert! Penger! Du røyk på ekte? Ja, jeg gjorde det. Ja, nice! Ja, da fortsetter vi da. Nei, Ruben har ikke 4 wins. For å forklare til alle chatter her da, den som ryker sist får poeng, rett og slett. Det er helt korrekt. Så jeg har ryket da 4 ganger sist, og Ruben 0. Ja. Her får jeg ofte lag spikes, by the way. Jeg bare timer det litt. Trenger ikke timer engang, det er bare å gå. Jeg er litt dårlig på det noen ganger. Sånn, easy. Å, da var jeg dårlig. Så tar vi den her. Det burde ikke være en av 42'er da. Det, oi, nå ble jeg revkjørt litt her. Der ja, nice. Jeg burde qualifier nå. Hvis jeg ikke fucker opp her, som jeg gjorde, jeg fucker jo aldri opp her. Jeg er rett bak meg, så hvis jeg ryker også, så blir jeg fremd. Yes! Vi er videre, gutta. Vi er videre! Har Dennis vunnet en hel runde på Fall Guys? Hvor mange wins har du? Jeg har 3. Oi, da har du 2 mer enn meg. Jeg har jo svettet litt, da. Problemet med den her... Åh, den er så deilig. Ja. Jumpa Lumpa foreslår et win kan være 3 poeng. Ok, ja, ja, det er greit for meg. Du kommer ikke til å vinne uansett, så. Nei. Men jeg vet hva, well, let's change the motherfucking rules. Ja, hvorfor ikke liksom? Og så vinner du, så har du vært sånn sjanse mot meg. Hvordan er det du bunny jumper? Hva vil det si? Du hopper sånn som jeg gjorde her sånn. Du ser, jeg er først. Ja, du er sånn Super Mario hopp. Ja. Ja, ok. Ja, snap meg rundt da, dritt. Takk. Ja, jeg ligger på sånn 20. plass her. Det er ikke helt bra. Ja, jeg ligger på andre. Jeg ser at du ligger foran der og koser deg, din jævla. Åh, yes. Jeg ligger på første. Så venter vi på den. Og så tar vi den easy dubben her. Bam! Og så over. Førsteplass igjen. Nei! Dette der, det har jeg grått til. Sånn, nå kan vi stå her sånn i vinke. Hei, hei, hei. Kommer du, eller? Stopp. Ja, hei, hei. Vi er videre, gutta. Vi er videre. Slapp av. Bra jobba. Rolig 12. plass, det er greit. Datt du ut, eller? Hvor er du? Nei, jeg er det. Jeg bare ser deg ikke. Du har fått lagsparken enda. Der er du. Hallo, nå kan jeg holde deg. Nei, du er min! Oi. Oi. Oh, shit! Never stick a dick in crazy boys.
Jeg skulle ønske en gang at det plutselig kom sånn psych tease der at den bare stappa hele. Og bare ødela fra det der. Stappa, oh, ja, ja, ja. Det er jo stappa hele, hva du sagt jo. Det er for lett. Jeg har en tendens til å ryke her når jeg mister konsentrasjon, men... Du må ikke miste konsentrasjon da, du må sånn... fokusere. Det burde vært til tider litt hardere. Åh! Var det snurrøy? Jeg holdt fast igjen, og så klarte jeg ikke å ikke holde fast igjen, så, sånn som der. Ja, man kan ikke miste fokus her på ham. Åh nei! Bro! Okay, hvor er Dennis? Jeg ser deg ikke. Tatt ut. Røykte, du må ikke miste fokuset. Seriøst? Ja. Goddammit. GG, men du kan se deg i finalen da. Det blir ikke finaleten her, det er jo 14. Nei, det er jo ganske... Ja, Ruben vann, gratulerer, vær så god. Takk. Rip Dennis, ja. Partner på YouTube, kan du... Det var en lovende grei. Kan nemlig finale, men la oss se om du klarer å vinne da. Ja. Partner på YouTube og affiliate på T2E, da kan du streame overalt på en måte. Mens hvis du er partner på Twitch, så kan du ikke streame på YouTube eller andre plattformer. Sånn som jeg er. Jeg lukter finale. Kan jeg få en fisk i chatten til Dennis, eller? Kom igjen. Spam fisk! Hvilken map er det Dennis klarer? Kekk! Hold kjeft da! Det er ikke meg! Nei, for dere, men vinner du her, så er det finale. Yeah, boy! La fisken i chatten, ja. Ja, du kjører den taktikken der, ja. Ja. Prøver jeg bare å holde den her! Du gjør en bra jobb også. Sånn, og da er vår... Ja, da er jeg videre. Jeg gidder ikke å gjøre mer. Nice, vet jeg. Henger! Kanskje du får litt annerledes seier, da? Ja, kanskje det. Men hvis det er den mosaik-hoppegrenen, så klarer jeg det ikke. For den hoppeknappen min er bugget. Og du klarer ikke å hoppe? Nei, den er litt sånn den legger når jeg hopper, så jeg får liksom ikke gjort det som jeg vil. Har folket trua? Har dere trua? Få høre, folkens. Har dere trua? Fall Mountain? Ok, det var den jeg vant på sist gang. Du har en win på Fall Mountain, faktisk. Ja, eneste win jeg har, da. Eller var det Fall Mountain? Jeg vet ikke. Få se da. Sånn, så kikker vi litt opp. Der har vi Ruben. 1584. Ja, så gikk det unna. Du er forrest. Ja, det er Trino du da. Nei, det er Bebusta. Så du ikke det? Ja, ok. Men du vinner her. Oi, Ruben, tar den døm? Jeg vet ikke! Ikke pressure nå! Oi. Ruben! Åh, Ruben! Ok, Ruben! Ja! Yes! Så lett! Oh, damn! Oi. Det er mektig imponerende, Ruben. Jeg er imponert. Tusen takk. Jeg gir meg, folkens. Takk for i dag. Det har vært veldig gøy. Vi snakkes neste trippel tak og torsdag. Jeg streamer hver torsdag. Da vet alle de som ser på oss, Ruben, nå. Jeg linker Ruben sin Twitch i chatten nå. Get the fuck over det. Gå og gi Ruben en follow hvis du har gjort det. Okay, gå og sjekke ut. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Snakkes, Ruben. Snakkes, boy.